Velkommen tilbake til oss. Norge har definitivt fått en ny stjerne på kampsporthimmelen. I helgen så gikk Emil Weber Meek sin første kamp i UFC, verdens største MMA-organisasjon. Ja, og tror du han vant? Ja, ja jeg vet han vant. Ja, ta en kikk på dette. Se her, se hvor god Emil Meek er. Definitivt er i Meeks favør. Se her. Skal passe seg litt her, Meek. Yes! Emil Meek! Seierherre i sin UFC-debut i Canada. Og det her er fantastiske bilder. Emil, velkommen! Takk, takk. Du ser litt møbanka ut. Jeg litt møbanka, helt riktig. Nå har du gått noen dager. Hvordan formen din? Ja, den bedre og bedre for hver dag. Da. Jeg har en tung flytur hjem, for å si det sånn. Men litt større i ben og liten blåklokke og litt vondt i beina, så utenom det så er det fint. Men du vant. Hvordan gikk det med han andre? Han er nok enda verre enn meg. Ja. Jeg tror han er forbannet vondt i beina. Jeg sparket de ganske bra også. Ja. Men fortell, Emil, om den kampen her. For dette er en kampsport som for mange ikke er så veldig kjent enda. Men nå har du allerede klart da, å etablere deg i verdenstoppen, faktisk. Hvordan har du fått til det? Jeg hadde jo bare en sånn drøm da når jeg begynte med det. At når jeg så på UFC når jeg begynte, så tenkte jeg at faen, det her har jeg lyst til å få til. Og det ser jo så rått ut som dere ser det her nå. Og tenkte jeg at hvis jeg får til det der, da kan jeg få til alt jeg vil i hele verden. Så tenkte jeg når jeg startet at det verste som kan skje er at jeg blir jævlig god i det, men ikke god nok. Men nå har jeg akkurat blitt god nok. Ja, for nå har du på en måte gått et nivå opp. UFC, hva er det for noe? Du må forklare, for det er trangt nåløy å komme inn i. Ja, det er jo verdenstoppen i MMA. UFC er jo organisasjonen som, vil si, sånn som Champions League er i fotball. Så det er ikke så mange fightere i hele verden, og det er fightere over hele verden som holder på med det. Det er ikke bare de landene med snø, ikke sant? Det er over hele verden, og det er utrolig bra, mye etterspørsel på det, og alle har lyst til å komme inn der. Mm. Og få lov til å gå der selv, og ikke minst vinne mot en så bra motstander som jeg tok nå. Det er en helt sinnssyk følelse for meg å vite at jeg hører hjemme da, i verdenstoppen der. Og det er imponerende. Du begynte for bare 6 år siden, da var du på din første trening. Altså, hvordan er det mulig å bli så god? Og du hadde ikke mye kampsporterfaring fra før heller. Nei, jeg tenkte jo bare å gjøre det ordentlig hvis jeg først skulle gjøre det. Jeg hoppet rett på 5 ganger i uka og bare bygde på det. Og tenkte at de andre har trent mye mer enn meg, så jeg må prøve å ta det igjen. Da. Så trente hardt, stod på, spiste riktig, analyserte, tenkte gjennom alt jeg har gjort hver eneste dag. Også bare ha kontinuiteten i det i så mange år, da. Mm. Ja, for jeg tenker, altså, det du sier der, du får det til å høres litt sånn lett ut. Jeg bare trente riktig og spiste riktig og gjorde det. Men altså, jeg tenker det sier ganske mye om din mentalitet, da. Hva er det du sier til deg selv for å faktisk gjennomføre det? For en ting er jo å sette seg et mål, ja. Men, og det å oppnå det på relativt da, kort tid. Ja, jeg hadde ganske dårlig tid i begynnelsen, følte jeg. Fordi at jeg hadde alltid lyst til å komme inn i UFC. Men det er langt dit, og det var mange små mål som måtte igjennom. Da først så måtte jeg igjennom en amatørkarriere, der jeg gikk 6-0 som UBC-ere. Så når jeg hoppet opp til proff, så tappte jeg den første matchen min. Og bare tenkte, faen, liksom, nå har jeg ødelagt alt. Så kjørte videre, vant igjen, tappte en ny igjen, hele sånn mange steg tilbake. Og så klarte jeg nå i 2015 og 2016 da, og virkelig rallye inn og ta harde motstandere i både Europa og i og nå i Canada, så da klarte jeg det. Og det høres kanskje rart ut, men det kjennes jævlig fortjent. Det er ikke noe flaks, det er ikke noe at jeg var heldig eller noe sånt. Det er bare jævlig fortjent og mye hardt arbeid som ligger bak det. Og det kjennes riktig, og når jeg kom inn i oktagon der i UFC, så bare kjentes det ut som jeg hørte hjemme. Ja, og det er fortjent, og det er jo faktisk ganske tøft, for at hvis du hadde tapt den kampen, første kampen her, så kunne du fort ha vært bare ut av det igjen. Ja, jeg kunne i hvert fall fått veldig, altså, kontrakten min er på 4 matcher, men UFC har muligheten til å kutte meg etter når som helst, så hadde jeg gjort en dårlig match, så kunne de ha kuttet meg. Så å ha en steg, en fot innenfor, da, er veldig riktig. Og så er det litt sånn, altså, du får litt penger, for plutselig liksom er du opp i penger, for å si det sånn.
Det jo litt penger. Var det et par hundre tusen du fikk for den serien? Ja, så hvis du tenker fra skatt, liksom, jeg fikk 200 000 før skatt og andre trenerutgifter eller sånne ting. Mm. Men hvis du tenker på hvor mange år jeg har brukt på å tjene de pengene, så det ganske dårlig betalt. Men får du tid til andre ting også, Emil? For vi har hørt rykter om at du har en litt sånn mykere side, og så har du har kjæreste og familie. Altså, hvordan jonglerer du alt dette her? Det vanskelig. Ja, de skjønner at det tar mye tid, og de nærmeste vennene mine skjønner også det. Så det vanskelig å jonglere, men det blir veldig periodevis. Da. Så kanskje i 2-3 måneder så jeg helt fokusert, og de vet at ikke jeg kan bruke så mye tid på de, og de skjønner det. Men det er ikke noe gøy å si nei til familien og kjæresten og vennene sine hele tiden heller. Og så tenkte vi kanskje at siden du hadde tatt skjegg, at du var blitt litt, ja. Litt sånn fjernet deg fra dette her med imaget ditt, men det måtte du bare gjøre for å gå inn i den matchen. Det var liksom det var. Vi fikk beskjed av Ontario State Commission at når jeg satt på og ventet på innveien, så bare hei. Du må dessverre ta skjegget ditt. Bare ha liksom morsom vits. Og da fyrte jeg på litt plugger, men det måtte jo tas, det måtte jo slåss. Jeg kunne ikke trekke meg fra meg. Men du, i anledning det, og at du liksom, du har litt andre sider, så kan du gi deg en liten utfordring, så taper du den nisselua, så skal du få lov å lese det. Det bare gjør det. Skal Emil få en julestemning? Ja, det jo ingenting. Og så skal du få lese den så mykt og saft og fint som du bare kan. Du kjempefin. Jeg tenker jo det ingenting som ringer julen din som en forslått MMA-fighter. Ja, er du klar det? Ja. Vær så god. Okay. Nå tennes 1000 julelys, det stråler rundt vår jord. Og himmelens stjerner blinker ned til liten og til stor. Ta nummer to, da. Vet du hva? Det vil vi gjerne. Du kjempeflink. Du stjerne over Betlehem, send dine stråler ned. Og minne oss om at julens bud er kjærlighet og fred. Wow! Jeg imponert, altså. Du har mange talenter, Emil. Tusen takk for at du kom. Og når vi først i så god julestemning, så synes jeg...